familiekrøniken din. Ja. Det begynte for utrolig lenge siden at jeg tenkte jeg skulle skrive om denne oldefaren som da drev og slo inne på Gjørvelgården, som det heter da, der det nye teater- og jazzhuset ligger nå. Ja. Han slo der i 40 år, og så bygde han samtidig opp en liten plass oppe i det som da heter Reknesslia. Der han bygde hus og låve og dyrka 16 mål jord med hakke og spade. Og dette hadde jeg planer om allerede da jeg var på teater i Molde som ung mann i 22-23 års alder. Jeg sa til Ola B. Johannessen, som var liksom en slags guru her, da, at nå ville jeg skrive om han som hadde fire sønner og mistet alle sammen på forskjellig vis. Sa Ola Skarpsson var, er det familie dette her da? Du må aldri skrive om familie, sa han. For da må du ta så mange hensyn. Mm. Han tok feil da. Ja, for nå har jo tidene forandret seg. Nå tar vi jo ikke hensyn lenger etter at Knausgård kom på banen. Så da, men jeg gjorde mange forsøk før jeg kom frem til hvordan jeg skulle fortelle dette da. Mye research. Ja, veldig mye. Begynte fra 1990, så har jeg vært i Amerika nesten hvert eneste år. Og bodde, eller vært ute på prærien og leste avisene, for eksempel, lokalavisene, som vi da ikke fikk tilgang til uten å være der på stedet. Måtte lese litt i kjelleren i Webster, for eksempel, og lese The Reporter and Farmer. Da hadde vi med to og tre mennesker som vi satt og skrev og fotograferte da. Men nå har vi fått det digitalt, så det har blitt mye lettere. Men altså, så har jeg vært gang etter gang for å oppsøke familie og landbruk som jeg ser, og jeg vet ikke hva jeg ikke har vært på nesten der borte. Du, jubileumsforestilling på Molde Jazz, til ære for deg, hva tenker du om det? Nei, det er veldig flott. Det er kjempeflott. Jeg har faktisk aldri hatt mine sanger samlet på den måten i en konsert. Og det som gjør det enda bedre er jo at det er et flott jazzorkester som leder av Erlund Skomsvold, som skal. Han er rearrangert, og så det blir en helt ny innpakning på dette stoffet da. Som i stor grad er tonsatt av en som ikke er jazzmusiker egentlig, nemlig Henning Sommerå. Men nå får vi se hvordan det ser ut. Vårsøg. Ja, Vårsøg, ja. Det var Vårsøg en gang, ja. Nei, så det gleder meg naturligvis veldig til. Og jeg synes jo det er helt ubegriplig her. Jeg hadde jo aldri tenkt at noe sånt kunne skje. Det er sånn, ellers når du sitter og skriver og sånn, hører du på jazzmusikk da, eller må du ha det stille? Nei, da må du være stille. Altså, det er veldig viktig at jeg ikke skryter på meg å være sånn jazz-spesialist. Jo, jazz-entusiast. Men for å være helt ærlig, det var i gamle dager jeg hadde tid til å gå på konserter. Nå har jeg vært på en konsert, det er synd og skam, men altså, jeg må gjøre jobben min nå. Så blir den andre blir jo den min konsert da. Men jeg var på åpningskonserten, det var fantastisk, og så hører jeg rykter om at det har vært en eller to helt fantastiske konserter. Det har vært mye bra. Det har vært veldig mye bra. Og her sitter jeg og gnurer på den boka mi da, men det, sånn er det altså. Men det er jo en lang periode, så jeg har jo vært på jazzkonserter. Det som jeg ikke fikk med meg, husker jeg det var. Det var Ray Charles da han var her. Men da valgte jeg frivillig å passe barnebarn, for at jeg hadde jo sett Ray Charles på Njordalen i 1968. Ja, akkurat. Ja. Og hørte han synge Crying Time, ikke sant? Så da var det... it's Crying Time again. Ja, da var det helt... Da sto jo stemningen i taket. Og jeg var på Miles-konserten klokka 3 om natta, da var du også sikkert. Ja. Vi har mye tilfellig, så du begynner å bli voksen du også. Ja, når var du første gang da? Du, jeg har faktisk vært her nå i, jeg tror jeg, med ett unntak så har jeg vært her hvert år siden 1982. Ja, det er jo en god, god rekord her. Nei, jeg begynte å tenke på det da jeg skulle skrive denne prologen, hva er det første jeg husker? Det første jeg husker er altså Jon Christensen da han var 20 år, som satt og spilte på Alexander og Kjellin. Ja. Og så var det Einar, Pastor Nyversen da. Som han var en komp, ikke sant, 64-65 eller når det var, så han kom liksom inn litt før stjernene, så kom det liksom en mann med veldig sånn strøken, mørk stress og veldig elegant, ikke sant, sattes ned ved piano og så sånn, og da kom ladies and gentlemen, og så kommer stjerne inn, og så ser det bare gøy, liksom. Men jeg kan fortelle deg det på den 84-konserten med Miles. Ja. Da jobbet jeg for, altså, jeg vet ikke om, du jobbet ikke i klassekanten i den tiden? Nei, ånden ofte, vet du. Ja, men jeg jobbet sammen med Roald Helgheim. Ja. Og jeg skulle skrive fra konserten, og han skulle skrive liksom rundt omkring det. Og vi lurte på hva vi skulle ha som titel. Ja. Når vi snakket om, altså, nå har vi vært litt oppe i høytiden her. Ja. Og Roald Helgheim kom til meg klokka 5 på morgenen. Ja. Rønnsen, jeg har det. For dette var det femte dagen på konserten. Ja. Og det ble morgen femte dag.
Aldri har Klassekampen solgt så mye i Molde noen gang. Du, tusen takk for at du tok deg tid. Fantastisk. Hyggelig å se deg her, ja. Tusen takk.